Ja, Volkswagen-skandalen viste seg å bare være toppen av isfjellet for bilindustrien. En ny rapport som ble lagt frem i dag viser nemlig at alle biler forurenser. Stemmer ikke det, reporter Sturle Vik Pedersen? Ja, jeg vet ikke om du har sett det, men den luften som kommer ut bak på bilen, som er helt svart, den viser seg nå ikke være ren. Hvordan har nyheten blitt mottatt blant bilistene der du er nå? Ja, vi kan jo ta oss og høre med deg, Markus. Ja, som du hører, Markus, her er folk sjokkert. Ja, jeg hørte det. Godt, da hørte vi det begge to. Ja, og med oss i studio i dag så har vi Sime Skydland i Norsk Automobilforbund. Og betyr dette at vi må slutte å kjøre bil? Nei. Snarere tvert imot så betyr det at vi må begynne å kjøre mye mer bil. Hvorfor det? Nei, det er fordi alternativene er så mye mer forurensende. Hvis man ikke skal kjøre bil, skal man da begynne å kjøre fly i stedet? Nei. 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 Og NAF har utredet konsekvensen av dette, og som man ser her, det ser ikke bra ut. Nei, men her har jo da hver familie sitt eget fly. Ja, og det er til enorme kostnader for samfunnet. Og tenk bare i rushtiden, ikke sant? Skal hver eneste Oslo-borger hver morgen gå gjennom sikkerhetskontrollen? Det går ikke det. Nei, men folk kan jo ta buss da. Ja, så hver familie skal ta hver sin buss, ja. Da blir det jo en bussholdeplass i hver eneste oppkjørsel. Og hvem er det som skal kontrollere billettene på disse bussene? Skal du? Jeg må bare avbryte deg, Sime Skydland, fordi at vi har nå fått inn en... Men du avbryter meg? Da rekker jeg nemlig et fly. Det betyr at jeg forurenser mye mer enn om jeg bare sitter her og snakker så lenge som jeg vil. Men vi har nemlig fått inn en melding om at unnskyldningen fra sjefen for Volkswagen var juks. Den var skrevet av et dataprogram som bevisst utelot å nevne at alle biler forurenser. Og med oss på Skype så har vi nylig avgått Martin Winterkorn. How could this have happened? Auch ich habe zum jetzigen Zeitpunkt... At present, I also do not yet have the answers to all the questions, but we are working hard to find out exactly what happened. I would like to make a formal apology to our customers, to the authorities, and to the general public for this misconduct. Does your apology come from the heart or from a teleprompter? I am aware that many things have now been called into question, and I understand that. With all due respect, Mr. Winterkorn, it sounds like your translator is a computer program. No, I can assure you, I am a human being with a heart. I'm sorry, Mr. Winterkorn, but now you sound like a lady. Ha ha ha. No, no, I am a male human with a penis in my trousers. Yeah, that sounds like a man. Just one last question before we go, Mr. Winterkorn. A new version of Business Apology Pro 3.4 for Windows 10 is available. Would you like to download now? No, please, do not download. Download finished. Restarting your computer. Mr. Winterkorn? Mr. Winterkorn? Vel, da tar vi en liten pause her på 5.39-kanalen. Og når vi kommer tilbake så skal vi høre at golfstjernen Tutta er svært lei seg etter å ha fått beskjed om å være lei seg.